Ja, det er et evne tjokken her nå. Jesus nutøyer og framtøyer virksomhet. Jesus nutøyer og framtøyer virksomhet. Vi skulle börja med bønnen først. Herre frelsar, vi takkar deg for at du erst Jesus, som var åpenbæret i gamla testamentet, gjør nekvar og meter nekvar ondfotlar mynter, og du kom som baden føttare, og du virkar og frelser mennesker, og en dag kommer du atter. Takkar deg for at du erst, og vi slår en dag ødt så tjad, som må tro at det her. Signa løtene framvis til navn. Amen. Jesus nutøyer virksomhet. Hver er Jesus i det? Og det er faktisk det aller viktigste for oss, at skilja hvor Jesus er, hver han er, så det er flere ærer, man da må si personer, men Gud virkar av imiskan hatt og gjøkken sina personlighet. Og det er det faktisk Hellige Anden som virkar, men hver er Jesus i det? Og det er utsett av greit at Jesus er virksomhet er. Så vi slår opp i Hebreabrannen. Det er Jesus fører til himmels, og da vi leser i Hebreabrannen 8, så leser vi om hver Jesus er i det. Det stender i Hebreabrannen 8, og vers 3, hver Jesus er. Det stender han er, ljaume, dordar hansara, og uimynd veru hansara. Og han ber alt vi åre måttarfunns. Hebreabrevet lyser Jesus her som likvi god. Tui settist han da han hei gjørst røntsan for syndrokkara. Vi høyre hånd hatiknarinnar hatten. Da Jesus hei gjørst så ut av han føtter, han er vært i 30 år, og han døg av krossen hon, og han sier frelseversk av krossen hon, til han sier av krossen hon til fullgjørst, til han var liot, så var han sen ved lærersvannsønnen, og så fører han til himmels. Til å lese ved Apostelsønnen, i kapitel 8, evangeliene, det er 4 evangeliene, Matteus, Markus og Lukas og Johannes, tar skriver om Jesus for 2000 år siden, nesten bort strev. Men så kommer Apostelsønnen, og fremetter, og i det, det er med akkurat det, og resten av Nytestamentet, brøvene sånn. Hver er Jesus nå? Nå er han ikke av hjørene, men i Apostelsønnen 8 leser vi, og i verset, da lærersvennerne kom der til oljefjallet, og Jesus kommer middelår her. Da stender i vers 11. Jesus sier nok viktig først. Jeg leser kanskje fra vers 8 i Apostelsønnen 8. Men de skulle få kraft, da hele anden kommer i butikken, og de skulle være vittnemøyne, be i Jerusalem og i ødelig Judea, Samaria og lykke til enda gjerne. Da han hette sagt, var han tidsen opp med han tar sjøve, og skudd tog han bostor ur eksjøen torra. Som da han jo startet opp mot himmelen, ute han for bostor, stod og satt høy mot 2 menn, kviten klæven, tar satt og 10 menn ur Galilea, hvor standa tid, og hitja opp mot himmelen. Hesen Jesus, som tidsen opp til himmels fra tikkene, skal komme atter av samme hatt som de så han færa til himmels. Så her har vi faktisk evne som vi skulle ta som nå, at Jesus nå til å virke med Jesus, nå er han i himmelen, nå sitter han vid høyre hånd og hatiknærende hattene, og vi har satt noen i himmelen. Nå gjør han det. Og så skal vi slå opp som Matteus, og jeg snøy Matteus, det er sørste det som det enda vi evangeliene, kan man si, Matteus 28. Og dette er også utrolig viktig hoksa vi det har hett om Jesus også. Da Jesus røys opp fra en dag, og jødene rønte at gjør det så tungt og umulig, og han skulle trykke at han var Kristus, han var god, og tar helt han spotta i god, og tar ut av krossfest og herre dårdarene, og tar vil du ikke bare krossfeste han, og tar han så var krossfester, så vil du ikke bare nekra mat helt han skulle komme fram, hvis han røys opp at det, så setter vakt om grøvene, og alt det som hendt. Men det viste seg at Jesus, som vi kjenner så høvene, at steinen ble ruttet fra, og Jesus røst opp og var ferdig himmels. Og det som så hendte, nå er det at har gjøtene, skriftlærde, og få ramværende og atler vi på det her, og vers 13,
Matteus 8:13. Och då sa det, tid skulle säga, läresvennen hans ska komma om natterna och stjäla han medan vi svävo. Och skulle landshövdingen finna hette att höra, skulle vi tåsa vid han och stytla han och suttja till att tid kunde vara trygg. Ramverster, hermen, man skulle bara likva om att Jesus var stjål. Det kunde jag ramverster hermen och inte lätt att sitta av sig. Han skulle passa på gröven. Och tar äldste av de religiösa systemen ta jötna, det blir alla samtrum, det var en samansvarging att Jesus var stjålen. Så läser vi, heter Ölinsand, så läser vi nästa vers. Men, hinner ett och lärfan. Kvärt var lärfan att göra nu, för att ta in i Jerusalem, alltså jag vet väl, det passar inte att Jesus att han är stjålen. Vi må få en annan förklaring in i att det här systemet så. Vi må lära folk att han är inte stjål. Ta först det här. Så gör det. Du tar en verlöka av livet efter och tar tätt och gjort det. Men hinner ett och lär från en för Galilea till fjället här Jesus sätter av stävn. Och tar för bojlös här så Jesus sätter av stävn. Och så ständigt tar det sjåa han. Ta först att diskutera om Jesus upprist eller inte. Ta sjåa. Och det här vi tryckvande, vi har inte törva att diskutera någonting. Vi är gripen av att Jesus han är verlög. Och tar du kunde en verlöga, så är det så rädd lite grund till att förklara och röjna försvära det och bruka argument. Här är en verlög, jag ställer med över dit. Det är mer viskar. Och onkel brukt minst av att du pjörs att förklara vad det lover, släpper bara in så jag kan ge. Så säger Jesus, levarna gjort. Och ta sig Jesus, mer givet allt valt i himlen gör. Till lika mycket kvart har Jerusalem säger. Mer givet allt valt i himlen gör. Till Jesus nu. Han var badne, han var himräka i stöjderen, han var vannbyrdor, men nu knappt står han fram och säger, mer givet allt valt i himlen gör. Jesus i det är i himlen. Och han får till himlen, vi läser här, bär apostelsöde och i Hebreerbrevet. Han säger, färdigt tog ut och ger ett folkslå till lärsvänner, döjbetar, alltså lärsvänner som är frälst, till navn färdigt sådana som är antas. Och läretar att de ska göra näka, och i navn och munnen, säger Jesus. Och detta prätiga, ta i prätiga en verlaga, en sannlaga, så prätiga verlaga, och det ligger i årene, at jeg råkner ikke å få respons fra tikkene for det som prater. Så hese bådskap er så sterk, hese bådskap er så verlig, at jeg prater ikke. Og lort at etter, så først det bare hvor gjør. Lort at to etter, ja, så vi kanskje 2, eller 3, eller 2, så får vi hvor gjør oss. Vi stekker ikke av, og sier, hva skal jeg? Det er tydelig snakke med der, han er verlig. Til å prate. Paulus bruker 2 år. Och han brukar några andra år också och praktika och lära och kunskap och så. Lugna mycket. Jesus praktiskt år. Så Jesus och det nu tojar virksamme Jesus är myntelög. Nu tojar virksamme Jesus han sitter i himlen. Förstår du? Han sitter i himlen. Nu tojar huxnar om Jesus det att han sitter i himlen vid högra hand hatignar. Det kan du också om själv. Men här är han. Här är han myntlag. Och så kvart virksamme Jesus. Det är också intressant. Kvart virksamme Jesus. Det på sträv att göra människor frisk? Det att prätka för människor? Det virksamme Jesus? Tänk att det är nekv år i Bibeln och gå år som säger kvart virksamme Jesus. För det första, vi tar ett tungt år ganska, till han är hövdspräster i himlen. Hövdspräster i Gamla testamentet, hövdspräster. Prästeren, just det och katolicismen och protestantismen och allt det där. Alla präster är ett hackre steg, tar i mittlen god och människa. Bibeln lär att ett tryckvandre präster, att kunna styra direkt för god. Men vi tar en hövdspräst som är Jesus Kristus. Han hövdsprästeren Jesus Kristus är i vår ödlån hövdsprästen och präst. Han är hövdsprästeren. Och så är det här, kvart ger det sin hövdspräst.
Så har vi några år som heter han semismauer, han mittlemauer, han borgsmauer, han talsmauer, han tilber. Jag tog också på så årene. Dessa årene läsa om i Nya Testamentet hva Jesus och det. Och tar vi så inte här handan Jesus. Det ofta Paulus skriver om kunde annan Jesus. Men tar vi så inte handan Jesus som i det virkar och sitter i himlen. Han virkar, sitter i himlen. Och hva han så Jesus i himlen? Han nummer 8 semismauer. Hva semismauer? Det vet vi nok långt. Og semismauer er en som hvis jeg arbeider et eller annet, hvis navigatørene og fiskmenner, eller alt annet, tar her kurs til sottmann og sånn, så røyner det fra semju. Men dette her året semismauer ligger ikke akkurat det tog. Da har vi et annet år som lydsmauer. Men her semismauer, hvis vi slår opp og satt av Korintbrevet, så sier vi at Jesus semingsmaur. Og når vi seming og semjo, det når vi fria gjør, det er klantor, hvis det klantrast, så må man få det semjast. Og det ligger faktisk, det ligger ikke så realt nek vi sted, at vi det må på, du gjør det så løs, skjønner du? Og til semjast, altså, det her semsmæren ligger i, at det er året semsmæren. Og da vi leser i 17. Korintbrev 5, så stender det i vers 16, 17. Korintbrev 5, 16. Om til øyne Kristus er en nødje skapning, og hitt gamle færre, det våre nødt. Nå det nødje personer i Kristus, han frelstor. Tog i Kristus samte god høyme ved seg sjølva, og tilrakt at han ikke syntetøra, og han har lagt det i okken og skjottarens. Det så god gjør det av krossen. Han gjør det semje. Det er hver avsemja mellom god og menneske. Menneske heta er god. Menneske har gjort enda god for det fikk fæsja. Menneske har ikke semje ved god. Vi var futjendar av sinnalei mot god. Det var ikke semje. Men god kommer så og sier, jeg gjør semje ved det. Altså, han stod fram som en pastor. Jeg gjør semje ved det. Det skulle semjast. Og mynden av ta i Israelsfolk, da det ble avloppen av Babylonaren, og Babylonaren stod utenfor murene, og Jeremias var profeter da, så sier Jeremias, han som gjever seg opp til Babylonerne, han skal berga løvene kjass. Og han ble så, det er ikke annet, at fire han gjør det. Men han sier rett, og det vil ikke gjøre semje. Og god stendt så og sier, tid, nu är jag själv vet. Tider futchindar, men är jag själv vet. Och ta ligger ut hvis vi läser vad är det bo. God gör bo. Och han säger Kristus är semsmär. Han säger efter vers 9, då Kristus samt god hem vid sig själva och tillrakt att de inte synder torra och han har lagt det i och årsattar. Vi ta sände på istället Kristus. Det Kristus som sänt med och te som tryckvande att vara semsmän. Og dette året semsmær her, til ikke en farre av at tryna sinter vi minkar sitt rundt og vi gjør det semjo som så, vi lakker lyd til sinter som er, og min rett hos lakker seg sinter for det. Til ikke det. Til ikke et moderne evangelie at du bare kom og hit finner til sånn. Til ikke det. Men semsmær er på, som sier, vi ta sende på og bo. Vi ta sende på. Vi gjør bo. Det er ikke en semja som vi sitter vi forhandlingsbord og forhandler. Til å bo. Og Kristus semesmæveren og sendt okkom. Til å bo. Så sier han, som det har vært god og i amente til sterskår til bo og at amena. Så sier han semesmannen at han gjør bo. Hvor? Han gjør alltid sin makt. Vi tar ikke sitt opp med ut. Tog gjør han bo, og til bo gjør han, de amene tikkene, og bya, og i stedet Kristus han sendt til bo, han byr, og han amener, det var samt. Samt med hva? Med Kristus. Samt med god.
Han som kjente ikke synd, altså Kristus, gjør til han til synd, altså God gjør til han til synd, for jokken, for at vi til honom skulle være rett hos Guds. Det vil si, Jesus og det sitter i himmelen. Og så er det, han sitter her og gjør på, og han amener om han vender vi. Så er det. Og hatt er bådskap, vend vi! Ja, jeg tykker ikke Jesus. Du måste få semjo i han. Han stender utanfor buren her, og han kommer inn og han teker buren og legger alt. Det er her nå. Det var det for sånt. Jeg er oppfast vi handler bådskap. Han tar den her bådskap. Og det er jo en lydig bådskap. Vi er så diplomatisk. Vi er så semisfull. Men Jesus semis med Jesus, han er alla rette på svinner hånd. Kom nå. Hvis du ikke gjør semjo, så er det bare en vei. Hatt er Jesus som semis med. Hvis du kan få kjøtt, det er ikke vår. Så det neste er, han er middelmær. Han er ikke bare semis med. Jesu oppgave det er middelmær. Og middelmær, det er, vi må lese også vers, for jeg så ikke hva det er. Vi leser i Hebreabrevnen 8, 6 og 9-12 om hentan middelmann, en middelmær. Og en mævor som er middelen for parstar fra det. Hvis vi gjør sattmala, så kommer øyne middelen og sier, hva skal jeg, så eller så. Og så stedfester vi til sattmala. Altså, jeg skriver under, du skriver under sattmala, og til det han brukar så mynte jeg. Og så kommer øyne og vatter hatt gjør det. Og i vers i Hebreabrevnen 8:6, men nu hever han finnes så mye bedre tjenester, som til bedre sattmalle, han er middelmann 4, og en grunn av bedre lyft. Det var en gammel sattmalle, ikke du kommer inn til, men nu er han nødvendig sattmalle. Og Jesus er han som er middelmann for enda sattmalle. Så kommer det neste verset i Hebreabrevnen 9:15, og neste kapittel. Så er han ta middelmann for en nødvendig sattmalle, så henne kattlav skulle få en evig arv som lover være etter at de åtser sted til endeløsning fra bråten under den fyrre sattballen. Det var fyrre sattballen var gamla testament. Det var fyrre sattballen var loven. Det var fyrre sattballen var gjerst du hetta skal liva vitt. Og brøyde loven så måste du offra lampen og et eller annet, og så får du synda for en djevig for tæsintene. Synda at atter morgen, så måste du om igjen. Og så hadde du en bøter der, og en av dem året så ble det offra for alt folk. Og neste år atter til seg. Da han fyrre sattballen hei ångan enda og hei ånga full futja. Han var oendelig kort bare som en slav og marsken neste. Men det var nødvendig sattballen. Og ta nødvendig sattballen hever Jesus gjort av Golgata. Han som er sattor semmismævren. Han som hever finnes semjo og han som bokser for Guds semjo. Bokser for Guds semjo. Han er kommet inn i en nødvendig sattballen. Og ta nødvendig sattballen er hever bokter for tro av Herren Jesus Kristus. Vi er satt ved Gud. Trykk for at han gjør det av Golgata. Han tog synden av Golgata. Han var klar det øyelig stått i Norge. Han var gjør det synd, og i hånden og jeg var rettvis av Golgata. Og ta i av lust til hans bådskap, til en bå, en anmelding til lust til her, da har vi nødvendig sattballen. Ikke den gamle. Nødvendig. Jeg kom inn i nødvendig sattballen. Og ta nødvendig sattballen er Jesus semmismær 4. Og ta nødvendig sattballen, men hvordan skal jeg nå vite hvis nødvendig sattballen er halvbærer? Hvordan skal jeg vite det? Jo, det er middelmær. Og mær som er middelmær og god. Og her er middelmæren, middelmær og god. Det er han som stedfester det i Jordan. Så hvis jeg nå vet gjør det sattballen, som vi sier, Jan, og vi bare skrunter, eller vi tar skrunter, og sattballen vi bare skrunter, og så kommer en 3 pastoren og vatter etter Jordan. Nå sier folk at jeg brød av sattballen. Så sier takk at vi tar skrunter. Jeg tilhører meg ikke, hadde han ikke å si. Hva gjør vi så? Hva gjør du så? Så først ut til Vittelbanen, sier folk, han brei sattballen. Ok, hva skal jeg gjøre nå? To rett på tøyna, sier han er skrunter. Til Mittelberg, han hever øyla av makt. Så det,
Jesus som semesmauer, han er makt. Alla makt i himla gör. Jesus som mittlemauer, han er makt. Det er han som er åtte og alt. Og hatt har stått om semesmauer og mittlemauer. Men Jesus er også et annet år som leser om, han er borgsmauer. Det er snedet år, borgsmauer. Og jeg var nesten ikke språten nok stedet vid hva borgsmauer er. Men borgsmauer, til en som stender ved fire, til kan også være en kausjonistor eller en garantor. Hvis jeg kjøper en hus, tror jeg millioner kostet det, det er også fra året, fyra kanskje, jeg vet ikke. Og jeg synes ikke at det var fornuftig å kjøpte husen, for at faktisk hvis jeg gjør det fra handelen her, så er det faktisk nesten bolig som kommer som en løye. Så jeg får en kjøpe hus. Så får jeg banka, så sier banken, jeg skal kjøpe hus, det får jeg for 30 millioner. Ja, hva er det egenkapital av du? Nå tar jeg om, så nytt hadde jeg for lange penger. Ja, men jeg klarer, hvis jeg får bare alt eller annet, så får jeg klarer å betale eldre. Det går ikke. Du må ha en uttaling. Så får jeg til noen som kjenner vel, som er nekva penger, så du kan du ikke være borgsmauer, kausjonere, garantor fire, hvis jeg skal bruke 1 million, eller ikke bor, og det er ikke land på. Det kan det godt. Så kommer han inn, og sier, jeg vågte til, at hvis jeg har gjort meg selv og og de misser vir og alt det der, så skal jeg ta meg av det. Det er en borgsmauer. Det er det som i Hebreerbrevet 22, det er alltid Hebreerbrevet det skrives nek om hvor Jesus. Her stender om at vers 6, kapittel 6, vers 22, så vust til oss det bedre sottballet, ja, då som man har sottballet vi snakker om Jan. Bedre sottballet, Jesus var middelmær. Jesus er vår en borgsmær fyr. Han er semesmæren, han er middelmæren, og han er kausjonisteren, borgsmæren. Han stendte vi endan hvis jeg alt skrambla sammen, og jeg klarer ikke å betale at jeg blir sjukur, eller et eller annet, hvis jeg arbeid, et eller annet, så kommer han inn og sier, hva skal jeg? Hatt ordning. Og til verløyd, han er borgsmæren. Hette Jesus i himmelen. Hette er ikke bare en Jesus som utvattner som en øyla person. Hette er en Jesus som gjør alt valgt i himmelen gjør. Han har alla makt, og hette årene vi har brukt. Og så kommer et annet år som øyter, han er talsmær. Det er juridisk år, det er en sterk person. Her alt det som øyter, domar og lover, her sitter han om for alt dette. Og til å lese i 4. Johansbrev 2:8. 4. Johansbrev 2:8. Og en talsmær. Hva er en talsmær? Hva er en talsmær? Og året talsmær kan omsettes som en som talar mina søk. Hvis jeg nå, jeg klarer ikke det her. Jeg må få omkring at ta seg for dem. Jeg klarer ikke ordentlig. Jeg er ikke ordentlig innhusner. Jeg finnes det ordentlig. Det kan også være en advokat. Hva er det så som hender om mine liv som tryggvanlig at jeg får ikke ordentlig løst til seg fløst. Jeg må få en av hjertene. Og det sier Johannes her i 4. Johansbrev 2:8. Bøtten mine, hetta skriver tikkun for at de skulle ikke synda. Men om onker syndar, har vi talsmann til affæren Jesus Kristus i rattvisa. Han er bød for synder okkara. Hva er så talsmann? Da har vi bakt med under semjogods, sottballan, semismannen, blir frelstor, da finnes jo en middelmann, da finnes jo en borgsmann, men da jeg var frelstor, så kan det være at jeg kommer til å synda. Det gjør det. Bare tanker. Og tankar er nekv til å legge okra samfunnet vi har. Okra tankar lov til vi er mennesker, vi drasser på det gamla, og tog nøye oss å lese orkos hvordan det er samfunnet vi har, og halda hun fra synd. Men så hendte det at jeg synd. Nå er jeg kommet, nei, hva skal jeg gjøre nå? Jeg har brått satt manna. Hva skal jeg gjøre nå da jeg synte? Jeg tar ikke ordentlig fram til god til at det kan være lydsynder. Jeg vet at jeg er skoftet. Det er ikke diskusjon. Det er som er galt. Jeg må få meg en som taler for meg. Jeg må få meg en advokat. Og hva er det? Det er det samme mæveren som var semesmæver, som var middelmæver. Det er hese mæveren som er borgsmæver for meg.
han også talsmær for meg. Jesus i det alt dette. Fantastisk, da? Og så hadde jeg ikke fra vujer, så må jeg han også 4 beer og ibesting og andre. Men nu må jeg fra vujer. Ja. Ja. Han er så avmetlende, og han er også, han sitter i himmelen, vil han si, han er i himmelen, han er også høver, og mindre merger alt hva alt i himmelen gjør, det måste at han som høtte, alt av det som høtte i gamle spenn, det var han som rådde. Høtte av likan, ræver av likan. Alt det som du gjørst, kommer ut fra høtten. Og Herren Jesus er høver likansons samkomne. Han er høtte i samkomne hins tryggvald. Ongen er løyvi å sette seg som høtte i samkomne. Så setter han seg opp med utor, her som mannen her, som sitter i himmelen, som er oppgaven her. Og så efter å komme inn og ta neste og his ned som vi evnen kommer, Jesus nutøyer virksom til Jesus, vi da blir en sinne at Jesus nu, som det som han virkar nu, vi sånne myndeløyker. Også at evangeliet er en myndeløyk. Evangeliet ofte var sett opp som nekka blekt nekka som forhandlingsspurninger, ja, så god sier, ok, hvis du kommer 100 kroner, så skal jeg gjøre det 200 kroner. Så løyen ting vi tok som god, altså. Og forvrenka evangeliet, altså. Men god som ser med sværen, alt er lunsj. Alt gjør du det, eller for du bor vi her, så bor du. Det hender semjans den ikke vi er der over. Det er det som ligger ut. Men så skulle du ta oss om framtida virksomhet til Herren Jesus. Framtida virksomhet. Hvis du alltid slår i Apostelsson 2, ta det enda igjen. Apostelsson, og i Apostel 8 var det. Ta det stand hitja opp mot himmelen. Og så sier han her, han skal komme på stedet av Apostelsson 8, og i vers 11. Ta Jesus for tidlig opp til himmels. Han fyrer opp til himmels, så sender vi vers 11. Tar søtt og tid menn ur Galilea, hvor standa det og hitja opp mot himmelen? Hese Jesus, som er tidlig opp til himmels, fra tikkun, skal komme atter av samme hatt som de sa han færre. Nå har vi tås om hva han gjørst, og hva han gjør, og han sitter i himmelen. Men en dag kommer, så reiser han seg, og kommer atter av samme hatt. Og her sier Jesus, du må slå et vers opp i Ørenkapitlet, og vers 36, i Apostelsson. Og tar det pært den taler. Og så sier han, «Tøy skal alt hus Israel vi er brygdarligere viss og vita til sterskår, at God har gjort han, altså Jesus, til bæge Herra og Kristus. Så Jesus er likvi Herre. Myndeløg. Han er Kristus, Messias, som kommer skal og frelse. Han er myndeløg, sier Jesus. Her sier Jesus å være vannvirtur, være vrekaur, alle stiger var inne av henne på utplanen. Men nå har han gjort han til Herre og Kristus. Og da gjør han har rett, da tar skillet det bedre enn vid hva Herre og Kristus var for nekka. Hva henne som vi gjør nå? Da stendur ta hørt dette, stakta til hjertet. Da talte det ikke at Jesus er bliven Herre og Kristus. Og det vil si at Messias kommer etter henne for det. Han kom i gruppen da, men han kommer også, som da ser han får til himmels, han kommer etter. Og det er virksomme Jesus her og i fremt til profetiske. Så er det spørsmålet hvordan man skal gjøre vidt til profetiske. Men han kommer etter. Og han kommer, Gud sier, han sier, han får, ble om, han får, da så han færre opp på skutjon, av hjørnet, i vers 9, da han hette har sagt, var han tidsen opp med han da så, og skutt tog han bostor ur eksja. Han kom atra samåt. Så han kommer atter på samåt. Det er virksom med hans her i fremtiden. Men gosse kommer Jesus atter. Nummer 8, han kommer atter
etter taimon tryggvande fyrst. Og slå opp i 4 Thessalonikerbrev 4. Han kommer som frelsar. Han frelsar, ja. Men frelsa, tar vi leser om frelser i Bibelen, så lika noe frelser til som det vantar å være frelser fra. Det synes ikke alt. Dette er ikke jeg, og jeg bjerger der, så jeg bjerger, jeg frelser til som bjerger der fra drukna. Og er det til affær i helvete, så er det bare ønsker frelser til her. Men hese Jesus kommer atter. Han kommer i himmelen i jord, og hetta som vi sier nå, hetta var ikke åpenbæra i gamla testamentet, hetta var helst ikke åpenbæra i så å si Nya testamentet her, men Paulus fikk det åpenbæra at Jesus kommer atter. Jødene tar tro at Jesus kom atter som Messias, da Messias kommer, endan av tøyen til kommer. Protestantene og katolikkene, den største parten av kristendommen, tror og på enda, altså ta en efsta det, ta hendene efsta det. Og det kallar man amelenister og alt det der, det er ikke noe. Men det er profetiske hos der, det er nekko trykker på det, øyne for kjem Jesus, eller Messias, eller god, eller sørste det. Det er så fløt i høttene. Men det er ikke fløt for åkken tryggvand. Det er ikke å være. Paulus sier her, i 4 Thessalonikerbrev 4, og i vers 15. Så hetta sier vi tikkon, vi år i Herrans, at tid og liva, som var etter til kom Herrans, skulle alls ikke gå undan tøyman som savner. Det vil si, til noen som savner, det vil si at det er deg og Kristus, tikkvande, og det er litt av deg her. Men hvis vi nå liva og Herren kom atter ut det, Jesus kom atter, så hender det at det er som deg og Kristus til å røste opp. Og vi som liva er rikt bortor, sammen med tøymon, har møtt Herren luftet. Det sier han. Herren skal sjølvor komme ned i himmelen, vi veldig strøpe, vi rødt i vår angelse, og lure gods. Og de som de er i Kristus, skulle fistres opp, så gjerne skulle vide livet som etter er, vi er rikt bortor i skutjon, sammen med tøymon, å møte Herren luftene. Så skulle vi alltid være sammen med Herren. Trøste, takk for annan i høsten år. Vi tryggvande har bakt okkon under sottmann og gods. Vi har en middelmann. Vi har en talsmann. Vi har en borgsmann. Så hesen maveren kommer etter okkon, så kommer han å frelse okkon ut ur hesen nuvarande anda heime. Og til punktum. Han skal frelse okkon, og Paulus skriver i 1. kapittel der brevnen, vers 20, og han sier det i ødlån hesen 4 kapitlen i endan av ødlåns 4 kapitlen. Men her sier han, vers 20, 1. kapittel, og vanta sånn hansara av himmelen, som han røste opp fra en deg, Jesus som frelser okkon, fra vrøyene og kjemur. Det kjemur en vrøy og en domer og en trångtar tog iver hendan høyb, som Jesus sier i Matteus 4. Og tann trångtar togjen, og man vet ikke noe. Vi har frelst, han sier det også til Rombrand, han sier det også til Thessalonikerbrev 5:9. God til, og ikke atla hon til vrøye. Så Jesus, vi løs ikke, hvis vi tar det opp og tog til affæra, jokna der, Jesus kom ikke ned av hjørnet. Det har stått oljefjallet, og tar det samme mat som kom, skal få opp hatt. Men nå kommer han ikke på samme mat. Han kom ikke, vi leser ikke, vi løser ikke om det hjørnet, men vi løser ikke om luften. Og han skal, det som deg skal ryse opp, og vi som livet, skal rikt bort og i skutjon, og møte herren av oljefjallet. Nei, møte herren av luften. Det var ikke akkurat det som han har sagt. Så helt det er en parentes som ikke var åpenbæra av Herren. Men nå Paulus finnes åpenbæra av gode at Herren kommer og rykker okken opp som han bakt okken, at det gjør oss ned, vi har bakt okken under den sottballen som han amant om at vi skulle gjøre. Og nå frelser okken. Frelser og i året gods er gods gjør tatøy, nutøy og fremt. Det sier Paulus 4 Korinterbrev 2.
Det sa det man inte på 2. Och han frälste hon. Här rätt ska han frälsa oss. Så frälsan här nu, han frälste hon urist antaim. Ur fra trångtartøy. Og han plasser. Hetta lær orkots. No. Så det hins så gärna sagt. Han kommer øysten nyer som menneska soneren. Og det skurrar dock i øyren hon av jøten hon. Så jøten tok seg menneska soneren. Jesus ble født av kvinna. Han ble giten av Hellig Andan. Det var ångade fyrhent at Hellig Anden kom inn i mørløven av kvinna og befrukte et egg. Men det hendte da Maria ble giten av Hellig Andan. Og måtjen, hun var måtj, og til å bad fyrstfjerne. At det en tung, at det ringt jøten at han menneska soneren, Guds soner. Og han skal komme oss natter. Ta vi slå opp i Matteus 25, og Jesus sier vi lærersvånsøynen, som jøtar, som var jøtar, 8 undan det. Han sier vidt han opp i Oljefjallen i Matteus 24, og tar spyrjan om nær tar hent og hva det tog inn og teken til alt det der. Og Jesus forklarer en lenka kapittel 24, om alt hva for det henta ta i menneska sånne kjemur. Han tar seg til jøtar. Det ikke til å trykke hva han det samkomna, at vi vanta at menneska sånne skal komme og døma, men her, han kommer som okkara semsmauer, han kommer som okkara talsmauer, borgsmauer, han kommer som okkara middelmauer, han vært her. Og at han til, gusser 6 år, eller trångtar tog møskan sin langre våg, skal han komme atter, vi synen høyløva, han skal komme, ta kjemra nyer gang, og sette seg fot av Oljefjall. Og til det som han skriver om her, og i vers Matteus 24, og han forklarer alt det der, det skal ikke innan det, men Jesus framtida virksomhet i hans her i vers her så nek som på teka, men vers 30. Ta skulle tid, heter Matteus 24, ta skulle teken mennesker som har suttjast av himmelen, og ta skulle atlar atter gjerne vena seg, og de skulle suttja mennesker som kom og skutja himmelses, vi måtte og miklar dård. Det var monor, suttja det enkelige badne i en kropp, suttja en spottande og en vannvirtan mann og en kross. Og nu skulle egene Isaiah sida, de skulle få suttja til som de ikke tro, at han som var krossfester, vannvirtur, de skulle suttja, hatt han, og de skulle pipra og reast, tog de ikke vil du teka med til sannlagan, men elska og liknina fram mot sannlagan. Det jævligt rett. Det år godstid. Det tar han ikke å tale, men hatt fyrt han som ikke vil bodja seg under sottene. Men ta skulle teke menneska sånne suttjast himmel. Og ta skulle atlar atter av gjerne venas. Det var jævlig vena. Da Herren kommer atter. Og så ble neste kapittel, vers 31, 25. Men ta og mennesker som kommer og i doldsyn, det monor. Jeg gleder meg å lese det. Han har vannvirt og spottar og griner og tror loj på han. Det så galt å vilja. Men Jesus sverre at de sagt for pratika. Släpp leivene leisa. Men ta i mennesker som kommer i doldsyn og alle øynklene kommer vi hon, skal han si til hasa til doldsyn. Og så stender alle folkestøyene skulle saunas framfor han. Ta 90 løyte av Guds evn nok der. Ta 90 løyte og sier han slett til. Det suttja. Samlas for han fyrir han, og han skal skilja til kvart for øren. Og han så hyre skilje seg fra boken. Han skal skilja sånt år. Vi leser langt om Matteus 6, ta Jesu liv i fjallebrattene. Nok sier, Herre, her har vi kjørt teken under et navn til henne. Jeg kjente ikke det. Men jeg gjør alt det her, jeg har aldri kjent det. For ut fra, bort fra. Og han skal også si at henne tog jo mannsjane, henne 5 dager, det er forstått inn. Det er fullt av luktelse på det her. For ut, hvor er ikke brittlapsklaven, for ut. Det er fullt av mynter, som jeg sier, som taler så sterkt, at det var skillnader. Det var ikke middelen tryggvann i vanntryggvann, men det var middelen, ikke middelen samkomna og det er utenfor, men det var middelen jøtar og høytninger, falskastå. De tror i falskastå, som vi leser om Bibelen, og Nye Testamentet, og Korintbrandene her, sier, vi er angelt avstått, først jøta, etter grikka til høytninger, etter samkomgods. God hever tid samkomna opp, etter høytninger og jøter. Det er det som han tar seg om. Herren
fram til virksomhet herren her, han kommer etter oss. Og vi kommer vi honom nere i hjørnet, og han tjejer at han har det. Og så igjen skulle alt være sammen med herren. Et fantastisk bådskaper som bygder av det rævlige myskre, det rævlige som hendte av Golgata, det rævlige synd og helvete og alt dette som herren måtte gjøre noen gang av Golgata. Og nå sier vi kronene, nå sier vi baksøyene, vær her, nå sier vi hina søyene, hvordan fantastisk det er. Vi så i gamla testamentet hvordan han var brandvært. Vi så Jesus stender i synagogen i Nazaret, og han teker Isaias rotlene vid her i kapittel 1, tror jeg. Han sier, jeg kommer og kunngjør han nøyer herrens, og så leier han bøkene sammen. Og nøyer er til vart ut 2000 år. Og så den neste setningen, og hemder det godsåkere. God er rettvis. God ser ikke med fingre sint. God kommer atter i sånne sønnen. Kristus, Jesus. Han er Herre. Han er Kristus, Messias. Jesus som er født her. Jesus frelseren som hekker Golgata. Jesus kommer atter som Herre og konger. Hemder det godsåkere. Det vil ikke lufte etter ta i nøye og ære være kunngjørst. Herren er rettvis. Ikke kan sitte fingeren av Herre og frelseren. Rattviser og rattvis. Herre, vi takkar deg så innerlig for hvor verst er at du takst domen til, du takst synden til her. Du erst god iver ødlån. Vi bryser til noen store navn. Herre, du erst vi myndeløg det herre. Du sitter og hasat noen herre. Du erst han som styrer og iverstyrer ødlån herre. Og du bodja vi dokken for herre. Vi er en veldig god av bodja for og et virksomhet som han virkar i det som er okkur til frem og besta til å takke av oss inn i for. Signa folk okkar her i land og folk okkar frelst det her. Frelst ødlar og arnt som atter her. Kjøttjevnd og atter. Og skal teka okkur noe inn til henne her. Kjøttjevnd og atter her. Og halda døme ut dem som ikke vil da akta sannlagan her. Men herre, vi takkar oss inn i for at du frelst det med. Du gav det selv for meg. Signa på så i navn. Amen.